NRK. Så har du laget en sang i dag, Tore, og det er ikke en hvilken som helst sang? Nei, det er jo i forbindelse med denne singer-songwriter-spalten, hvor vi, eller unnskyld, posten, hvor vi prøver å bevise at det å lage musikk er egentlig mye enklere enn man skulle tro. Ja. Nå har jeg tatt for meg sjangeren julesang, ja, og jeg har laget en sang som heter God jul. Ja. Juleblues, er det ikke det? Ja, den er mer altså en upbeat, sånn pub-blues-aktig variant med allsang og det hele. Ja, det er, du har øvet litt på den, eller kanskje litt for mye, eller jeg kanskje nesten begynner å bli lei av den julesangen allerede, nesten. Men det er en ord, altså ikke Ole Paus, men Jonas Fjell-aktig måte å synge på du har når du fremfører den sangen. Ja, det er det. Og hvis man kjenner bandet Tindersticks også, så er det en slags Jonas Fjell møter Tindersticks rent vokalmessig. Ja, nettopp. Og det er også, vi skal også få radioresepsjons første modulering i dag. Det stemmer. Mot slutten av sangen så vil den modulere en tone. Hva er en modulering? Modulering er jo altså at sangen øker, ikke øker, men hever da tonen et hakk i dette tilfellet. Ja, det er for eksempel sånn måne og sol, skyer og vind og blomster og barn, måne og sol, skyer og vind og blomster, måne og sol. Det er en slags modulering. Ja, veldig bra eksempel. Tusen takk. Og nå er det snart tid for radioresepsjons første julesang i singer-songwriter-posten. Og det er noe du gleder deg ekstremt til, Bjørte. Jeg gleder meg veldig. Det er Tore som har skrevet og skal fremføre sangen. Og det er første gang vi har en julesang, og det er første gang det har blitt komponert en sang som på en måte skifter, er det tonart, er det det heter? Ja, så modulerer, ja, jeg vet ikke om det er det det heter, men den modulerer i hvert fall, går opp en tone. Change key. Og jeg hadde jo et eksempel på dette her, jeg kan godt ta det en gang til, til dere som ikke vet hva modulering er. Måne og sol, skyer og vind, blomster og barn, skapte vår Gud. Måne og sol, skyer og vind, blomster. Men den sangen sol, modulerer jo i utgangspunktet ikke. Nei, men jeg gjorde det. Du gjorde det, og det er fullt lovlig. Du kan ikke stoppe den. Nei, du kan ikke stoppe når noen først har begynt å modulere. Og så en ting til som er spesielt med denne fremføringen, er at Steinar og jeg har vært så heldige å få lov til å kore. Ja, vi får lov til å kore på denne sangen. Kan du si kort hva sangen handler om? Altså, det er en julesang, det er greit, men hva er innholdet? Altså, Staffan er en stæledreng, handler jo om en stæledreng som heter Staffan. Hva handler den om? Nei, det som er litt spesielt med denne er at det er en mer en feel-good juleblues, og måten det fungerer på er at man setter seg ned når man skal skrive den, da. Setter man seg ned, så skriver man ned alle ordene man assosierer med jul, og så prøver man å få det inn i rim og rytme. En poetisk kontekst, kanskje? Det kan du godt si. Det er ikke nødvendigvis så poetisk det her. Det er ikke noe dyptpløyende sak. Nei. Og det er jo veldig sjelden julelåter. Men det er altså bare assosiasjoner som er satt i system. Er det noen mus som dør på slutten av sangen? Ingen mus som dør på slutten av denne sangen, senere. Selv om Alf Prøysen, den syke jævelen, fant på dette rare verset da på slutten av musevisen. Ja. Det er jo litt trist da. Ja. Ja. Men han var jo en ganske gæren fyr. Ja, var det. Skjev og rar. Skjev, ja. På flere mulige måter. Så nok derfor musen døde, kanskje. Antageligvis. Han var vel full, sikkert, da han skrev det. Var han så mye full, da? Jeg vet ikke hvor full han var. Flink, full og rar og skjev. Ja, ja. Søt, da. Det er kunstner. Det er kunstner. Det er Marianne Aulie går henne en høy gang, for å si det mildt. Ja, det er en bransjeplakett av Alf Prøysen nede i den virkelige rolleresepsjonen her i NRK. Hva står det der? Om man er borte, så lever han lell. Ja, og det er jo også litt sånn rart. Det er fantasier om at Alf Prøysen går rundt oss, det gjør han ikke. Nei, men altså, er det en bransjeplakett av trynet til Alf Prøysen, så er han jo der. Altså, om han er borte, så lever han lell, lever videre i våre tanker, ikke sant? Plakett også. Ja. Låta heter God jul. Tore Sagen, ansvarlig for tekst og melodi. Singer, songwriter. Ja, nå er vi veldig spente, Tore, på, og det er sikkert på at lytterne også er, til å få høre denne nye, flotte julesangen som du har skrevet. Ja, den har litt klang på. Ja, litt klang på. Litt klang kan vi ta. Den, nå satt nå? Ja. Den heter altså bare God jul. Ja, enkelt og greit. Ja. Er du klar? Ja, jeg er litt nervøs, men jeg skal prøve så godt jeg kan. Ja. Men klar er jeg i hvert fall. Ja. God jul, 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 en favn med ved, en favn med ved, en mann med skjegg, en mann med skjegg, ribbekjøtt, pinnekjøtt, torsk og rypestegg. Lufta full av snø, lufta full av snø, din Jesus her, din Jesus her, julegran, marsipan, presanger og røde klær.
God jul. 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 En kjeft med gløgg, et fuglenegg, et fuglenegg. Julesalg, juletalg, frost og utelek. Drikke akevitt, drikke akevitt. Gå rundt et tre, gå rundt et tre. Rosenkål, nøtteskål, ro og julefred. God jul, god jul, god jul. God jul, god jul, god jul. God jul. God jul. Fantastisk. Det var en kjempefin sang. Så gjennomført, altså, så, ja, gjennomført. Så helstøpt, synes jeg da. Ja, helt enig. Jeg synes dette her var jeg fikk kanskje ikke, hvis jeg skal være helt forbannet ærlig, den store julestemningen. Det tror jeg kunne vært løst med å for eksempel ha inn en noe sånn bjellegreier. Ja. Triangel, tenkte jeg også, en periode der, men det kunne vi hatt. Ja, det kunne vi hatt. Men det er en bar demo av en profesjonell julelåt, og sånn demo. Høres den ut. Og dette er bare utkast altså til noe som kan bli noe svært, tror jeg, og kan bli en tradisjonell god julesang, for her var det vers. Du hadde alle julens ingredienser, tror jeg. Det var ikke noe som manglet. Nei, det var ikke det, i min jul, og klare vers og refreng, og ja, utrolig bra. Den henvender seg til nesten alle i Norge, for den har liksom da med både ribbe og til og med rype, ja, torsk, pinnekjøtt. Noen du kanskje utelot, og som jeg kanskje er litt kritisk til, er våre nye landsmenn, som ikke nødvendigvis feirer jul på grunn av deres religion. Jeg kunne fått med noe der, i og med at dette er en moderne julelåt, så er det kanskje det man trenger nå, og det angrer jeg litt på. Men det tenkte jeg ikke på før nå. Jeg angrer litt på at jeg sa våre nye landsmenn også, det sier man ikke lenger. Nei, det var uvanlig å si. Hva sier man da? Man sier muslimer, for eksempel. Okay. Hvis de er norske muslimer. Ja. Jeg vil ikke at dere skal prøve å tenke på at dere har vært med selv i sangen når dere gir den en karakter, for det synes jeg dere skal gjøre. Der er jeg profesjonell i hvert fall. Jeg klarer å sette det. Jeg frigjør meg fra det. Jeg har lyst til å spørre deg, Tore. Har du lyst på en helt voldsomt sterk firer, eller en helt ekstremt sinnssykt svak femmer? Nei, i standpunkt så er det jo alltid best å ha en femmer uansett hvor svak den er, og det går ikke an å gjøre den noe særlig svakere enn svak. Nei, da går jeg for en ekstremt sinnssykt svak femmer. Hvis det er mulig. Ja, det er mulig. Du får en helt ren femmer, hverken svak eller sterk. En julefemmer. Julefemmer, er det internasjonalt? Er det James Bond-femmer? Nei, det er ikke det internasjonale femmer. Er det Tore Sagen-femmer, er det ikke det? Ja, er det internasjonalt femmer? Det er internasjonalt femmer. En internasjonal femmer? Altså, du mener at dette er, altså, hva er White Christmas da? Ja, White Christmas, det er ikke så fantastisk. Ok, så det er en firer den da. Ja, men sånn er vi er forskjellige. Smaken er som baken, den er ræva. Ok, nei da. Men det var helt flott, Tore, og jeg er sikker på at mange kommer til å spille den her rundt juletre. På julaften, forhåpentligvis, hvis de går rundt juletre eller har plass til det. Jeg legger selvfølgelig ut av akkorder og tekst på nettet, så man har muligheten til å skrive den ut og synge den på fest. Men vi skal også legge ut en video, en eksklusiv nettvideo av denne sangen også. Du sier ribbekjøtt, pinnekjøtt, torsk og rypestegg. Hva er rypesteggen for noe? Det er så vidt jeg har forstått en herrerype. Nå skal jeg være jækla forsiktig, men jeg tror det er en herrerype. I hvert fall så er det sånn at faktisk ganske mange som spiser rype på julaften. Ja. En slags rypeokse? En rypeokse, En rypepjokk. I motsetning til rypeku da, selvfølgelig. Ja. Yes! Radioresepsjonen. Dette er sjokkmaskinen. Dette er sjokkmaskinen. Jeg har fått den mye denne uka. Det blir vel meg igjen. Jeg har ikke fått den i det hele tatt denne uken, jeg. Fantastisk. Jeg får den. Tore fikk den igjen! Til tross for at du lagde den fineste julesangen. Ja, se hva lytterne sier om sangen. De er helt fra seg av begeistring. Fy søren. Det er den nye Elvis og så videre. Det er ikke den nye Elvis-store. Det er måte på.
det var på tide at det skuddet kom der. Jeg er vel den nye Elvis. Hvis noen her er den nye Elvis, av oss tre, så er jeg nærmest Elvis. Ja, ok, av oss tre, ja. Yes. Vi takker for i dag, og takker for denne uken. Håper du har hatt det hyggelig sammen med oss. Vi er tilbake igjen på mandag, selvfølgelig. I morgen er det Filmpolitiet i denne sendetiden. Hør på det også. Og etter oss Ken eller Torkil. Nå kommer det en ny rockerlåt fra noen jenter fra Nord-Norge, tror jeg. Ja, den er veldig kul. Kjempetøff. Ja, den liker jeg veldig godt. Det her er bare å kose seg, henge på frem mot nyhetene. Heng på. Heng på. Vil du være med, så heng på. Ja, jeg leste podcasten, sa jeg det. Nei, det sa du ikke. Nei, gjør det, hvertfall. Dette er Cyanide med låta Tonight. Ha det!